Enja? Husk å spise før du går og trener, lyder mammas stemme fra gulvet inn I stuen. Enjas mamma står på hodet og brenner røkelse, slik hun pleier hver ettermiddag. Helt I balanse. Jeg gjør lekser, svarer Enja fra rommet sitt. Men lekser I stedet for taekwondo passer ikke. Når ting ikke passer, det umulig å stå på hodet, selv for en yogamester som Enjas mamma. Mamma kan sno seg som man blir svimmel av å se på henne, og sitte I lotusstilling mens sjelen hennes reiser til fjerne steder. Og så tror mamma veldig på fred I verden. Men akkurat nå lurer hun fælt på hva slags lekser som viktigere enn taekwondo. Enja sitter I vinduskarmen og ser på dalende snø I et vakkert vinterlandskap. Da blir mamma virkelig bekymret, for hun vet at Enja liker taekwondo mye bedre enn lekser og vindusglaning. Det noe I veien, spør mamma. Enja sukker dypt. Jeg har bare ikke lyst til å trene I dag, sier hun med veldig trist stemme. Mamma løfter et skeptisk øyebryn. Det ikke noe moro lenger, sier Enja. Det alt for mye krangling og folk som snakker stygt til hverandre. Det liker ikke mamma. Hvem snakker stygt til hvem? Guttene til jentene. Men sånn krangling pleier Enja å tåle. Krangling skjer overalt, protesterer mamma. Taekwondo ikke problemet. Jo, tenk det det, sier Enja trassig. Mamma behøver bare å se på Enja for å vite om hun snakker sant, til og med når Enja ikke vet det selv. For ganske lenge siden reiste mamma til India for å meditere og jobbe på barnehjem. Der fant hun Enja. Det var kjærlighet ved første blikk. Mamma var overlykkelig da hun fikk adoptere Enja. Siden har det vært de to. Noen sjeler hører sammen, pleier mamma å si, og da vet man godt når noe feil. Fortell hva som galt, sier mamma. Skal du slutte med taekwondo, må du I alle fall fortelle hvorfor. Enja skjønner at hun like gjerne kan si det. Det påmelding til gradering I dag, sier Enja mismodig. Gradering. De skal få gult belte og ikke nybegynnere lenger. Fra nå av blir det prøvegradering på hver eneste trening fremover. Da skjønner mamma hva som plager Enja. Prøver og publikum som Enja hater mest av alt. På graderingen får hun begge deler. Meld deg på I alle fall, sier mamma. Taekwondo-prøve har du aldri hatt. Kanskje det helt annerledes enn lekseprøver? Enja tenker seg om, så nikker hun. Men det ikke sikkert jeg graderer meg. Mamma gir Enja en god klem. Og guttene faktisk skikkelig ekle, sier Enja. Jeg tror det, smiler mamma, men det gir seg nok hvis du tålmodig. Der tar du feil, tenker Enja.